Velkommen til D51 Baker episode 2. I dag det versjon kokkekamp. Bli med inn, driven Simon och hon är klar ingrediensen och vi är jättespänt. Vad tror du? Vad slags ingredienser tror du Simon har köpt? Det är jävligt vanskligt att säga si, då, men det är gärna det. Jag tror han har köpt mjöl, vetemjöl. Mm. Jon og Brynja? Ja. Da det klart. Så sier jeg... Oi, oi, oi! Vær så god! Her blir jeg jo... Kokosmelk. Sagogryn. Philadelphia kremost. Ingefær. Rosiner. Og gresskar. Alt som står på bordet her. Mm. Det må brukes. Ja. Dere får lov til å bruke alle de ingrediensene, eller ja, alt mulig som dere finner som dere har også fra før. Mm. Ja. Så da tror jeg bare jeg skal si at dere har en time på dere fra nå. Nei! Det, vi må gjøre noe mer, for var, jeg har aldri brukt sagogryn, og det var veldig hardt. Så jeg tror rett og slett vi må koke den. Gresskar delt. Gresskar delt. Du fornøyd med egen innsats? Det ble jo ikke helt jevnt da. Nei, men, det ble ikke. Du har mitt første gresskar som jeg har delt. Ja, jeg fornøyd det. Jeg må jo si det. Da blir det her bra. Ja, kokosmelk har du mye erfaring med det, Jon? Nei. Nei? Det skal oppi med sagogryn, ja. Ja, ja. Mm. Viktig. Og da tar vi... tre spisegaffler. Dette er noe du har gjort før, Jon. Ja. Ja. Altså, her går vi på en måte motsatt vei. Vi har pepperkaker og skal lage deig. Er det sånn med alle bakverk at det er mulig ja. Å gå tilbake igjen til deigen? Ja, det er det. Da er kjøttet for seg, og frøene for seg. Oi! Ja. Det er ikke et potetstil som er. Her? I frykt for å bli tatt for plagiat. Skal pepperkakene knuses. Dere må jo finne på navn på disse rettene også, så det kan jeg bare begynne å tenke på med en gang. Så kan man si litt om hvem som sitter i juryen. Det er jo meg. Så er det min søster, Ida, som på besøk denne helga. Det der gikk på lynkjapp tid. Ja. Der har vi sagagrøt. Kanskje. Dette, nå begynner du å nærme deg pepperkake deg, vil jeg si, Jon. Hva ser du selv? Åh, den lukter godt, jo. Da jeg så Jon begynte å knuse pepperkaker og ha opp i mjøl og egg og smør og sånn, tenkte jeg bare, åh, han lager en deig. Simon har selvfølgelig tenkt at dette skal være en dessert, men da jeg allerede inn på middagsrett, ikke sant? Ingefæren kan gi en flott, flott smak på sagagrøten. Ja. Så den skal oppi her. Og så kokker jeg da ingefærene ut helt kant, når sagagrøten har fått en ingefærsmak. Det høres veldig bra ut. Nå, Brynja, du virkelig on fire her, hæ? Ja, det er bedre. Best at jeg det, og ikke maten, sier. Hvorfor ikke lage en liten sånn frøblanding? Få med litt flere typer her. Sånn. Så nå er det oppe i solsikker. Solsikkerkjerner, ja. Mm-hmm. Søt og god blanding. Vi skal surre litt. Ja. Kalte heter det. Ja. Dette er surre, ja. Det er surre. Mm. Det er best at maten surrer, ikke kokken, sier.
Jeg er jævlig skeptisk til den der, altså. Det er det, det er den jeg ser jo ut som, ser som frosking, gjør du ikke? Jo, det litt, sånn synes jeg frosking. Men så tar jeg ganske mye bak, for så jeg sikker på at den hever litt. Prøver liksom å lukte meg fram, hvor er det ting passer her, sammen? Svaret er det. Det gjør det ikke. Nei, jeg vet ikke, altså. At oppi den røra her, så er det pepperkake, en sånn sangri, smør, mjølk, kokosmjølk, egg, russinger og revet ingefær. Yes. Så det er mye spesial. Og den skal nå inn i ovnen. Settes i bås, om du vil. Nei, den skal inn i ovnen. På uviss tid. Så da? Vi satt inne der i stad, så sa vi det. Nå, vi må satse litt. Vi må ikke kjøre det enkle og det greie. Jeg føler med de inngrensene her, så kan du ikke kjøre. Vi har ikke noe valg. Vi må kjøre. Da er det på tide for den her å settes inn i konfyren. Oi, oi, oi! Ja, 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 ja. Siden vi har bare en konfyr, så må jeg nesten bare kjøre på det samme som det, den temperaturen som Jon har. Så bare det er plass her, så er jeg egentlig for det. Det er det jo egentlig ikke, Ego. Hva er planen å bruke den skalken til? Det skal være tallerkenen i retten min. Og den må stekes, som alle tar. Du kan liksom sitte og gomle i deg kanten av tallerkenen, hvis du blir alt for godt med det du har i utgangspunktet. Ja, da Brynjar begynte å kjørte halve gresskaret inn i ovnen, da tenkte jeg at han la seg på et betraktelig mye høyere nivå enn meg når det gjaldt utseende og fantasi, så jeg ble litt nervøs, egentlig, men det gresskaret er litt lite modent. Det er litt lite modent, ja. Ja, så det er litt hardt. Men du ligger vel valgt å gå for de delene av gresskaret som kanskje er hardest, i stedet for det saftigste kjøttet som du finner midt i, da? Ja, ja. Ja, det er bevisst. Mhm. Ja. Det skal være litt motstand. Kokosmelk. Og det skal opp i den, ja. Oi, oi, oi. Kokosvannet skal være med det, ja. Kokosvannet skal være. Ja, selvfølgelig. Kanskje bruke noe annet enn en stekspade, men det gjør jeg jo ikke. Nei, det gjør det faktisk ikke som det ser. Ja, men, oi, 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 da! Ja, her handler det på gulvet. Her skal han passe. Og, da er det viktig å kompensere. Ja. Så da bare prøver jeg å få ut et par dropper til her. Der, ja. Der tror jeg vi har kompensert. Ja, for pynten, det er det andre regler som gjelder. Der skal du putte, hvis du har mistet pynt utover, så skal du putte det opp igjen. Ok, det som falt oppi. Ja. Yes, ja. Dersom du mister revet, eller hakket gresskar utenfor, så kan du bare la det ligge, da skal du ikke kompensere. Nei. Men hvis du mister et helt gresskar utenfor, ja, da må du kompensere, for hvis ikke så blir det ikke noe gresskar. Nei. Det er godt observert, godt observert. Men jeg må si det fryda meg, da først Brynjar tok frem rucolaen. Rucola? Rucola? Ja. Rucola. Men det jeg lurer på er om denne lukter litt rart. Det kan du ikke kamera på med seg, men... Nei, det er helt greit. Det er helt greit? Men det er jo så fuktig og ekkel. Jon er litt inhabil når det kommer til vurdering av motstanderens... Nei, ha det her oppi. Du, det er jo så fuktig og ekkelt. Det er ikke sånn rucola. Nei, nei, ja. Nei, jeg... Du, han prøver å sabotere, vet du! Nei, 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 det er kjempefin rucola. Den må du ha oppi. Tenkte at nå skal jeg ta innskjøring på Jon med rucola-salat, men... Det viser seg at den var gammel, så fikk jeg ikke brukt den likevel. Men så ble det salat, da. Åh. Salat? Salat! Hæ? Det er altså hva det står? Ananas komosus. Det er den vanlige ananasen. Den som heter pineapple på engelsk. Da bare sper vi på. Litt sitron. Du har brukt ingefær, ikke sant? Ja. Du har brukt ingefær. Ja, for du hadde eggevite sånn i...
Skal du piske han stiv? Ja. Ja da. Jeg kan vel si at jeg tror ikke jeg kommer til å filme hele denne sekvensen. Ja, da bruker vi Mixmaster. Brynja, du har nå fjernet ingefæren fra sagogrøten. Det er det jeg prøver. For å få litt inntrykk av konsistensen her. Hvordan vil du beskrive den selv? Vi ser det jo, men kan jo gjerne høre litt også. Vet du hvem vi... Ja, sagogrøt oppi... Rett og slett, så blir det kjøpflytende. Jeg tar ikke alt med en gang. Du tar ikke alt med en gang. Som en god kokk, så... Måtte lede litt akkurat den på sånn her. Så må jeg... prøver jeg litt ut, og så ser jeg om de løser seg opp. Vi har bare fjernet det litt, ja. Det skal bare være varmt, egentlig. Åh, ser flott ut! Legg det i sofaen. Sånn, ja. Bra. Du ser at det er tjukkere. Ja. I hvert fall litt mer komp. Det er jo bra. Bra komp, det er bra. Jeg får gresskalt skale. Bare ikke særlig høy... leder ikke særlig godt varme. Denne kan jeg holde i, den har stått i ovnen ganske lenge. Inn alt med den. Sånn at det svir seg litt igjen i bunnen her, men det skal vi jo gjøre. Hva smaker vi til? Nå, første smaking, eller? Det er første smaking, ja. Ja. Det er greit at den kommer veldig sent, synes jeg. Oi. Tenker det er også på tide at jeg lager en liten drink av det her. En liten drink, ja. Ja. Av min ananas komosusius. Her er jo kanskje mange stusser litt. Jeg stusser ikke. Du blander melk og ananasjus. Og eplejus. Og eplejus, ja. Når du får en litt sånn kremet konsistens, så på en måte, står det i stil med den, da. Så har du ananasen som er gjennomgående, og så har du til å kreppe det, da, for å få litt sånn frisk og søtt. Eller, kan jeg... Ok, du har masse vittne til skikkelig fair play. Sitronsaft. Fresk jus! Ja. Ja, oi, det ble oppvasket der, ja. Nå ser det ut som har kommet frem til pynting av deg. Bare det bra da, som dessert. Jeg som er så sjelig min hundre, tror jeg. Det jeg er mest spent på med den kaka her, det er... om den er fast i fisken. Og du flirer du, Jon. Få opp litt sånn... Jeg vet ikke, passer det? Nå ble jeg veldig usikker, det er jo ganske søtt. Jeg tar ikke salt, jeg. Jeg vil kjøpe med litt pepper, da. Det er en ny form for råkost, tror jeg. Det er råkostsalat med pepperkake, ja. Ja. Det er det. Er du spent? Ja, veldig. Tror du det kommer til å smake godt dette, eller? Jeg vet ikke, litt skeptisk. Litt skeptisk. Nå har vi kommet til en veldig kritisk fase, Brynja. Det har vi. Nå har vi rett og slett gresskar i gresskarret, da. Ad fontes, skulle jeg si. Her er maten tilbake til der det stemmer fra. Og selvfølgelig må vi da toppe med de røstede gresskarkjernene. Og, oi, ok. Det er, ja. Det er sånn det nå. Never mind! Kanskje. Ja vel, da er det ett minutt igjen. Da er vi alle samlet ved bordet. Ja, ja, skal jeg få da vil jeg gjerne si velbekomme til kokos- og ananasfylt gresskar med pepperkost. Det er annerledes. Pepperkosten var god. Faktisk overraskende god. Ja, så bra. Har jeg også fått en drink. Ja. Eple, ananas og mjølk. Det skal stå litt i stil, da. Den var faktisk ganske god.
Den var faktisk god, ja. Den var faktisk god. Ja, men kanskje... Faktisk god. Ikke mindre godt, kanskje, men... Nå var det jo veldig bra utseende, da, så... Jeg trekker jo veldig mye opp. Kan jeg nøye inn på utseende, da? Ikke først. Ikke første gang jeg får si det sånn. Ja. Å, fy fader. Peppersagostekake. Ok. Den spant veldig bra. Ja, den var spant veldig bra. Bra spinn, det er absolutt et pluss. Den her var faktisk skikkelig god. For å si det etter. Den smakte godt. Likte du den, Ida? Ja. Ja. Vinneren av utseende er... Brynjar. Vinneren av smak er... Jon! Men den som vinner denne kategorien som navn, og som også drar hjem hele seieren, er... Jon! Du får en samekniv til odellån. Lån, ja. I 2 timer, minst. Hva føler du nå? Det smakte. Det smakte. Da lar vi det bli siste ord for oss for denne gang. Det smakte.